Det er alltid sånn at det er ulemper ved å delta i en militær aksjon, og mange motforestillinger. Men det er også sånn at hvis vi vedtar FN-resolusjoner i Sikkerhetsrådet, og ingen er villig til å sørge for at de kan gjennomføres, da har et av SVs veldig viktige mål gått tapt, nemlig at vi ønsker en FN-ledet verdensorden.